Jeg ikke noe sånn lydfrik som enkelt er, men jeg veldig glad for at det finnes folk som lydfriker. Det jeg har vært, veldig opptatt av sånn altså innspillingsteknisk, har jeg vært veldig motstander av MP3-formatet, men nå er jo heldigvis det nærmer seg vel forhåpentligvis slutten nå. Nå strømmer jo Tidal i masterformat, og Spotify er vel litt på vei også. Jeg tror også Apple Music har forbedret lydkvaliteten sin. Fordi at det er jo helt siden ja, nå kjøpte jeg min første digitalspiller på slutten av 80-tallet, tror jeg, og i hvert fall utover 90, så har vi jo drevet og spilt inn i 24-bit 96 og enda høyere 32-bit, hva er det siste nå, 356 kHz eller hva det er for noe. Så da synes jeg det har vært en hån mot et musikkinteressert publikum, og så gjøre om det til MP3 for å selge, og i og for seg også CD, som jeg egentlig aldri heller har vært så veldig fan av. Ja, er du mer i vinyl enn CD-mann egentlig? Nei, altså jeg er jo tilhenger av 24-bit 96, det er liksom det formatet jeg fremdeles er i da. Det er jo noen som har gått enda høyere. Men jeg, eller i og for seg, for å være helt ærlig, så hører jeg ikke noe særlig forskjell på, altså hvis 24-bit 48 oppover, så klarer ikke jeg å høre forskjell, men jeg hører forskjell på 16-bit og 24-bit, og i og for seg 44 og 48 kHz. Hvordan ser anlegget ut hjemme hos deg? Ja, det er ikke noe skryt da. Jeg er nok mer interessert i selve musikken, men jeg har et ganske ok sånn to Sonos, vet jeg aldri, som jeg føler at jeg får hørt det jeg skal. Og hvis jeg skal liksom jobbe mer med lyd, så går jeg her da, i studioet mitt med Dynaudio og litt bedre lydanlegg. Men det hadde litt med, ja, du vet, kona var ikke fullt så interessert i, så hun skal mer ha lyd. Så da blir det kompromis, og hun mener at mine, hver gang jeg har kjøpt CD-er, så flytter hun det et eller annet sted, og så plutselig så er det bare en ny haug med CD-er, så vi mener at de kloner seg selv. Så livet er et kompromis, er det ikke det? Hvor mye...